6 etapper av 1,3 kilometer. Hver løper går 3 etapper. Maiken offensivt ute. Følges av Italias Magda Genuin, og det kan være nøkkel til å slå Italia og parkere Genuin på kanskje den femte år. Hun gikk jo VM her for 2 år siden allerede, og da hadde hun halvannen sesong igjen som junior, så vi føler at hun har vært med en stund, men er altså først, og så faller Finland vel. Finland går rett ned med Anne Kyllönen. Ikke noe gunstig tidspunkt eller plass i løpet av dette der. Nå mister han masse fart. Nei, det var Finland 1 med Kerttu Niskanen som falt der. Jørgen i den første motbakken. Vi ser at Mari sparer ikke på noe i den første bakken. Det tror jeg fornuftig, Torgeir, for slik hun gikk i går, så ble det litt for forsiktig i starten. Hun banket ikke til og satte konkurrentene på plass, slik hun i stand til å gjøre i den formen hun Ikke veldig bestemt ut fra start, Marit, og vi ser at Italia allerede kjempefin tredjeplass. Marit fortsetter å skuffe på. Crawford her, som Celine ligger bak. Hun ikke så god i klassisk sprint som i skøyting. Ganske mye bedre i skøyting, faktisk. Falk oppe på andre plass for Sverige, og så kommer allrounderen Longa og legger seg inn på tredje. Ja, litt imponerende at Longa stiller her. Gikk jo en stafett som her i klassisk, passer Longa godt. Vi følger med på avstand fra Norges første lag ned til forfølgerne. Det utklassing over de 2 første etappene her. Det 4 etapper igjen, og mye kan skje. Jeg har fått noe problem å finne Maiken Kaspersen falla i vekslingsfeltet. Her ser avstand over 11 til Italia nå. 11,1 sekunder på 2 etapper i sprintstafett. Vitner om at de norske jentene i kjempeform i dag. Det var en del bedre. Ja. Så da må Falk hente inn mye, mens Brodin må prøve å unngå å tape så mye. Ikke helt ut av det, Sverige, men jeg tror Brodin skal få det tøft opp denne motbakken og inn til veksling. Det går i alt 6 etapper av 1,3 kilometer, eller 1282 meter for å være nøyaktig som damenes runde er. Straks halvveis i stafetten da. Vi husker at Norge ledet med 11,1 sekunder. Maiken kan være på vei mot sin første verdenscup-seier, skal vi si det på den måten. Første gangen er med på en stafettseier i hvert fall. Ja, det kjempefavoritt i det vi halvveis. Han har gjort 2 av sine 3 etapper nå, Maiken, og virker fortsatt å ha krefter igjen. Han skal sende langrennsdronningen Marit Bjørgen ut på hennes andre etappe. 3 etapper av 1,3 kilometer igjen. Og det blitt 13,7 sekunder. Hun har økt med noen sekunder. Går bra, Maiken! Det blir jo ikke snakk om noe taktikk nå. Nå det bare å trøkke til for Marit. Og det samme blir formen ganske dårlig, men nå får hun oppleve å vinne i Libre. Celine Brunli, hun gjør knockout med olympisk mester Chandra Crawford, og Norge går inn til tredjeplass med Kari Vikhagen Hjertnes og Selim Brunli. Man ser på Finland, imponerende, kom seg opp etter hvert etter en dårlig start på denne sprintstafetten. Ja, Kerttu Niskanen som ødela litt.